Alright, så er vi tilbake med Outlast. Det er lørdag, og klokka er snart 1:30 på at når jeg filmer inne her. Så det her kan bli egentlig ganske artig å se på. Ganske underholdende. Skal faktisk lukke den her også. Så vi startet der fra sist vi slapp av, og vi vet at det kommer med de to folkene kommer. For en ny oppdrag her, og Exit Through the Shower, det fant jeg ut. Vi vet at han, kulingen, skjønner, kommer han, der kommer du, halla kompis. Skjønner, kan hoppe ut der, ja. Og nå tror hun at jeg sikkert datt vekk, eller for vekk i alle fall. Så da skal vi skjønne, skal vi skru opp litt under her, da. Ok, jeg må helt på å snakke nå, da. Jeg snakker, jeg vil ikke kjøpe. Hallo, klokka er 1:30, jeg skal legge meg om en time eller noe sånt. Og det her kan bli ganske nødvendig, for jeg tar film, nei, for ikke til å filme her. Skal vi skjønne, jeg hører den fortsatt. Jeg gjør det. Nei, jeg vet ikke hvor de går, han. Skal vi skjønne hva som skjer hvis jeg hopper inn her nå? Da er de ikke her. Ok, fint. Passer meg veldig fint at de ikke er her, egentlig. Det passer meg veldig fint også. Skal vi skjønne hvor vi skal da, kanskje? Vi skal her, sikkert. Nei, kan jeg her egentlig være shower sånn, egentlig? Det er veldig skjønt. Vi skulle follow the blood, var ikke han sa noe sånn da? Så vet jeg om vi skulle follow the blood eller sånn da? Skal vi fortsette det, eller skal vi ikke det? Det er security. Ok. En datamaskin, skal vi sette oss en gaming kanskje, se for. Vet du, vi lukker det her, vi gjør det. Ingen trenger å komme inn her, med andre ord. Her sitter en kompis min, ja. Han er som død. Ja, det er hyttig. Og der, vet du. Åh, halla, kompis! Halla, kompis! Halla! Halla! Der, vet du. Selvfølgelig. Hva skal du inn her, kompis? Ok, det er lost, ja. Det er lost, ja. Det er lost, vet du. Jeg så jo selvfølgelig at vi ikke skulle opp dit. Det så jeg ikke. Spring! Feil vei! Spring! Den veien der! Åh! Det er sikkert lost, vet du. Lukk en rann! Spring! Hva faen? Unnskyld på andre, men... Det brenner også! Selvfølgelig så dette vi nå er. Ja. Selvfølgelig. Oi, nydelig. Selvfølgelig satt vi det her. Men hva i svarteste er han her fyren har gjort? Han er jo stein i øvet, han her. Men han kommer ikke etter noe, vel? Han gjør ikke det. Finn han ultimate part to the showers. Ok, vet du, hvorfor skal vi opp dit? I hele tatt. Hvorfor skal vi det? Fy søren, han er her. Nei. Din nisse, ikke kom hit inn. Ikke kom hit, din nisse. Ikke, der ja. Du ser ikke meg, du. Nei, bare gå, du ser ikke meg. Det er ikke noe så finere, vet du. Du tror du er stygg. Æsj. Skal vi over, kanskje? Skal vi inn her? Det skal vi ikke. Nå er det en kompisen vår! Nå kommer den, ja. Ok, bytt batteri. Jeg har nesten ikke batteri igjen, vet du, det som er problemet. Skal du komme inn her, kanskje? Skal den? Halla! Der går du, bare gå rett forbi da. Perfekt, bare gå rett forbi. Funker fint det også. Vi går fra seng til seng, og vi er et sengemonster som går frem og tilbake, med andre ord. Du kommer tilbake, ja. Perfekt. Det passer meg utrolig bra at du gjør. Skal se, hva skjer hvis vi går frem nå? Vi begynner bare å gå litt bortover her. Spring oppover her, sånn.
Hvorfor ser vi ikke lenger, sånn egentlig? Selvfølgelig så er det låst. Hvorfor må det være låst? Det er sånn, vet du. Perfekt. Det stinker! Åh! Jeg trodde hun var rett bak meg, men hun var syke mann hele kvelden. Gud, jeg trodde hun var rett bak meg og skulle ta meg. Men det var han heldigvis ikke. Oppe, hvor er du? Så springer vi inn her, vet du. Så springer vi inn her, vet du. Det kan vi også gjøre. Så ser ikke jeg noe mer til han der, vet du. Det er når vi kjører oss igjen. Kan vi krype under her, ja. Det kan vi også gjøre. Stygge unge! Herregud! At det går an. Nei, vi må... Det er lost der. Hvorfor er det lost der? Hvorfor kan ikke vi være sammen, vi to? Kan ikke vi være da? For hvor tror du det her fører han til da? Ok, jeg er forberedt på at du skal skjønne hva nå. Nei, det. Du skjønner det. Garantert. Da er det fete meg, du. Altså, det er ikke noe sånn follow the leader-tinger her, altså. Seriøst. Du trenger ikke å forrette meg hvis du ikke vil, altså. Du skjønner vel det, kompis? Kiss. Josh. Du skjønner vel det? Ok, men det var en trapp her, vet du. Vet du, vi lukker det der. Jeg tør ikke at den her er åpen. Vi lukker det der. Så blir vi advart hvis vi kommer om. Men vi må opp mot det. Her ser det som en mulighet til å komme seg opp. Vet du. Det er det også. Supert. Folkene her er seriøst. Selvfølgelig, jeg skjønte. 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 Hva skjønner du da? Det stirrer jeg på du da. Jeg skjønte at den kom til å gjøre noe, kanskje. Ja, den her har skjønt å gjøre noe, garantert. Fem nå, han skjønt å gjøre noe. Fem nå. Nei, han gjør ikke det nå. Han tørs ikke. Han må ikke. Nei, han må ikke det. Litt, jeg må få til å presse spacebar. Ok, det funket. Sweet. Sweet. Skal vi opp da, eller? Skal vi opp da, eller? Skal vi opp? Det som irriterer meg nå... Åh, dø! Dø! Må rone han og hisse prompen. Dø, må rone du nå. Kjære, skal du klemme meg, hva? Åh, det er bare å klemme meg, ja. Det er bare å gi meg en liten bamseklem. Det går fint, ja. Der da, inn her da, perfekt! Så skal jeg sikkert inn til han er gal. Lenge under senga her, så skal jeg ikke gjøre noe. Der da, ok, han gjorde ingenting. Heldigvis. Heldigvis, han gjorde ingenting. Passer meg egentlig utrolig bra at den ikke gjør noe heller. Men skjønner du, vi skal follow the down the drain. Ja, vi skal ikke down the drain, skikkelig. Er det der? Eller, vi skal ned her, ja, ok. Wallrider. Som er hva? Wallrider. Hva skal jeg inn? Her tror jeg litt mer showers, ja. Her ser jeg litt mer som showers, skal vi se. Skal vi ned kloakken nå, kanskje? Ja. Ja. Nei, men... det går noe bra. Ned kloakken. En fin plass å være. Egentlig ikke. Hvorfor skal vi ned over her? Det surer seg, ok. Vi er nå i kloakken. Perf. Perf. Her er det bare
katter i meg. Ok. Her ligger det jo folk også. Hvorfor? What? Vi er inne her kanskje? Ja, tror det. Vi går det. Vi kjører på vel her. Vi kjører på. Vi gjør det. Uff. Vi kjenner. Kom da, jumpscares. Kom da. Nå bare venter jeg på en jumpscare her. Eller at det i så fall er en person her i så fall. Ja, så vi kanskje. Vi kjenner. Jeg venter bare på det. Jeg venter bare på det. Det kommer noe, så. Flush the water by turning the two walls. Skal vi se her nå. Prison block drain, female wall drain. Ok, så vi står der, og så vi står der. Og vi skal oppover og til høyre for å få... Ok. Den går oppover. Også dit oppover. Hvor er kompisen min? Der har jeg bare ventet på deg, kompis. Jeg venter bare på deg. Det gjør jeg, vet du. Der kan vi ikke gå selvfølgelig, ikke? Bare slå meg en gang, du. Det går fint. Kan jeg få komme innom kanskje også? Nei, kan jeg ikke det. Ok. Hvor skal vi ha noen, da? Skal vi gjemme oss en plass, kanskje? Skal vi ned her, kanskje? Da skal vi heller ikke, tulla. Tulla. Hvordan skal du komme deg hitover, da? Hvordan skal du komme deg hitover? Hvor er det egentlig den nere fyren jeg skal? Du, jeg tror faktisk vi skal her, jeg. Vi skal her, så skal vi... Nei, vi skal ikke da, nei. Skal vi da? Nei, vi skal ikke her, nei. Nei, tulla. Tulla, vi skal ikke her, vi skal fortsatt videre her, da. Her, åja. Sånn er å være dum. Sånn er det å være dum. Skal her, ja. Jeg har egentlig ingen anelse på hvor vi skal, altså. Eller jeg har jo selvfølgelig anelse på hvor jeg skal, men jeg er ikke sånn helt sånn 100% sikker på det. Siden det der plassen er bare litt rar. Du skjønner, her er batteriet, ja. Perfekt, da. Perfekt. Ok, så du har lockers her. Så hvis vi må... Så når, eller hvis, eller når faktisk, er mer riktig å si. Når han kommer. For at nå har vi skutt på den. Nå er sånn da, vet du. Det er sånn da. Skjønner da. Ok, han springer så fort da. Men hvor skal han nå? Vi skal der da. Selvfølgelig til høyre. Nei, husker ikke jeg, vet du. Skjønner da. Sånn, inn her. Perfekt. Han ser ikke inn her, vet du. Det gjør han ikke. Du så meg ikke. Jeg har forsvant bare... Bush, liksom. Du sjekker fellesskapet på skert. Det gjør du, vet du. Perfekt. Du ser ikke meg, vet du. Jeg har forsvant i røst lufta. Det gjorde jeg. Jeg har forsvant. Så nå kan du bare... Heidi bja! Kan du bare gå. Jeg synes ikke det er så koselig at du er her likevel. Altså, nå skulle jeg til... Jeg skulle liksom til... En asylium, som er et gale hjem. Og filme en dokumentar. Jeg skulle ut her for å bli... Kyssa og klemt og... Stalka. Med andre ord. Det skulle ikke jeg. Åh. Skjønner, vi kan sikkert åpne her også. Men den kompisen vår, han går ut så fort, gjør han ikke. Jeg tror ikke sånn han skal... Nei, jeg vet ikke, hva skjer med han, men... Kan vi gå... Nei, kan vi ikke, vet du. Men vi kan gå her, kanskje. En hemmelig vei. En hemmelig vei. Men... Ok. Åja, vi kan gjemme oss her, ok. Ja, men det må vi, vet du, vi må gjemme oss her, ok. Ok, så det som er planen nå, vet du, at vi må vente han går bortover dit igjen, kanskje. Jeg vet ikke hvorfor han skal gå bortover dit igjen når han var på å jage meg inn i den der cellene i sted, eller hvor var det vi var med? Jo, det var jo en sånn cella, vi sa. Hva er vi jo? Skjønner ikke nei, jeg skjønner ikke hvorfor. Men vi gjemmer oss her til han går unna. For en kompisen vår, så vet du, han er kompisen vår, så han er litt sånn brusjan, ikke sant? Han er liksom litt sånn, yo, ikke sant? Han er swagmeister, 50,000 eller sånn. Du hører ikke meg, perfekt. Han hører ikke meg, vet du. Sånn, da må vi skynde oss bortover her. Vi skal...
Bortover, kanskje. Vi skal vel det. Ja, vi skal vel det. Vi får gjøre det, vi får gjøre det. Så får vi se hva som er her. Ingenting skjer som her, vi skal blinde ved. Nei, ok, der, ok, ja, det er logisk, logisk. Men når vi kommer inn her, vet du, så er det sikkert den der kompisen vår, så er det, vet du, garantert. Nå bare venter jeg for liksom at den skal komme. Altså, hva tror du som skjer hvis, ok, drain wall, hva tror du skjer hvis du åpner det her nå? Ingenting. Vi får en batteri, ja, det er suverent. Nå fant jeg, det er ingen lockers her, så betyr at, ok, han kan ikke komme seg over det. Det er kanskje litt, virkelig ganske logisk også, at den, Use the ladder to access lower junction, ok, det skjønte jeg. Det er kanskje litt logisk at den ikke klarer å komme sammen der, men det kan godt være at den har vært ull i veggen. Kanskje han har vært så sur på en keys som bodde der og bare smykket til veggen eller noe sånt. Ok, men jeg hører... Oi, der var han, vet du. Der var han, vet du. Der var han, vet du. Storguttene. Kompisen vår, yes! Ja. Skjønn da, det er så stivt så sterkt da, vet du. At jeg får jo... Hjerteslag. Det er frekke, man. Du skjønner da. Vi skal ned i Lower Junction og sånn, hva det er enst, jeg husker ikke hva det er så. Men, ok. Han er jo ganske flink til å hoppe, sånn ser jo ut som en liten atlet og sånn da. Han har vært sikkert mye på treningssenteren her. Og... Trent. Siden han er ganske sterk og sånn, ganske stor og sterk. Oi, jeg fikk faktisk Snapchat også. Det er nice. Skal vi skjønne, vi må egentlig bare luske oss bortfri. Nei! Kompis, gå videre. Gå videre, vi har tatt farvel vi. Ok, han springer der. Perfekt, perfekt. Jeg tror ikke vi ser han i enten syn. For å si sånn. Så går vi ned her. Så går vi ned her, før det skjer noe. Herregud. Der, ja. Der, ja. Her ligger det en som ikke har... Han er tørst, han er, ser det som. Ok, men vi skal sikkert ned bortover her, skal vi sikkert gjøre. Så jeg må si tusen takk for å se på episoden her av Outlast. Jeg må faktisk innrømme at jeg faktisk har gledet meg til å spille spillet her igjen. Det er et eller annet med meg at det er egentlig at det her er en ting jeg frykter ikke det her. Men en ting jeg hater, altså. Jeg setter ikke meg ned på en god helgedag og bare, ok, vi skal spille skrekkspill, eller skrekkfilm liksom. Det er noe jeg aldri kommer til å gjøre. Tror jeg i hvert fall ikke. Så, jeg vet ikke det, men det er noe jeg liksom har gledet meg til å spille her, selv utrannet også, ikke så veldig mye, men, Så jeg må si tusen takk for å stå på videoen her, du får klikke en tommel opp hvis du likte den, du får gjøre den, det har vært superkult. Du får også kommentere hva du synes om det, om du har lyst på mer og sånn, det kommer uansett mer, men, om du har lyst til å kommentere hva du synes, så har det vært utrolig kult, jeg er som et lite barn, når du kommer til kommentarfeltet, og så får dere abonner. Det er superkult hvis dere kunne ha gjort det, og abonnert hvis ikke allerede har gjort det da. Så da må jeg si tusen hjertelig takk igjen, så snakkes vi i morgen med Bull Battle. Ok? Alright? Så snakkes vi. Ha det bra.